Hallo, nå er vi tilbake i Skyrim, liksom. Nå skal vi bare trykke continue. Og så sånn. Ja, husker ikke hva vi gjorde forrige gang. Ærlig talt så har jeg bare tatt meg en dusj nå. Fordi det er godt. Vi er fattige personer, vi dusjer. Og vi var her, ja. La oss slå med fjeset. Akkurat laget. Vi bare går ut, og så gjør vi noen ting. Og for en veldig smekk sigar. Se på det skrittet. Nei, ikke bare. De musklerne. Ja, så var vi hit. Det legger veldig, veldig i dag. Ja. Og slapp i kyllingen. Nei, til opp. Men, vi skal kutte, og kan ikke. Men jeg husker at det var en her, en plass her. Og stjære den, så kutter vi litt wood. Så selger vi dette der duden for å få litt penger. For at nå har vi 586, det er jo litt greit da. Men, vi vil ha mer. Åh, se på det skjegget mens vi kutter. Åh, yeah. Åh, se på det. Åh. Ja, så venter vi litt. Kutt. Åh, et siste kutt. Skjønner egentlig ikke hvorfor jeg gjorde det der. Jeg får så mye penger på andre ting. Men ja. Og så kan vi bli venn med han Fandal. Så han hjelper oss litt. Hvor er han der duden? Han Alvor. Nei, det var han der Blacksmith-duden. Og Sigrid. Ja. Da går vi... Ikke der. Da går vi... En Alvor her. Hvem er du? Og Gerdur. Hodd da, mente jeg. Han er level 4. Hva i faen? Hvorfor skjer det ikke en ting? Hodd. La oss bare backa ned i hans eget hus. Din bitch. Har en fin arbeid, tenk av det. Honest gold for honest work. Ja, ikke sant. 30. Åh, det tok lang tid. Men la oss gå i ha... La oss voldta i ku. Sånn gjør det her i seg. I'm gritcha! Hoppå. Faen opp dit, ja. Vent, vi skulle jo si hei til en Fandal. Hvor er han Fandal? Han var her oppe en plass. Dette er han Fandal. Da står hans tisler. Og sånn gjør vi det. Hallo? Hallo? Er du der? Hallo? Hallo? Det er jo ingenting her. Jeg har lyst på seg en sånn fisk en gang. Drit å ta gullet. Vi kan ta den og bli venn med ham. Rett foran øynene på ham. Hallo?
Hallo? Er du her? Hallo? Skal vi se her. Den er ikke her. La oss gå inn hit. Opp igjen. Nå. Hallo? Orgnar, are you listening? Hard not to. The ale is going bad. We need to get a new batch. Og delfine. Did you hear me? Yep, ale's going bad. I guess you don't have potatoes in your ears after all. Just make sure we get a fresh batch in soon. Yes. Yes. You're kind of fuzzy. Got any ale or mead? Skal han til å slå til meg eller noe? Datt skjegg. Hello. You're that visitor been poking around. Fuck deg. Word is Ulfric Storm escaped from the Imperial. War is only going to get worse. Herregud, så. Spoiler alert. Spoiler alert. Hun der. Hun snarere ikke Nightingale, men hun snarere leder for sånne dragedrepper, eller noe sånt. There have been whispers. A boy up in Windhelm, name of Aventus Aretino, been trying to contact Dark Brotherhood. Have you seen that shrine of Azura? They say the Dark Elves built it after they fled from Morrowind. Sight to see. Nobody trusts those mages way up north in their college. I was not leader for all the level 17, man. Sounds like hogwash to me. Word is, Ulfric Stormcloak escaped from the Imperials. War's only gonna get worse now. Nå er den grå, så jeg kan ikke gjøre noe mer før noen sier noe. Take a look at this. Some of the Jarl's men came by and left this bounty letter. Bounty letter. Letter. Det kan jeg gjøre. Han er fett, okay. Han bare sniker opp og voldtar meg. Herregud, kom det vekk fra meg. Er han Hodd her? Der er han Fandahl. Fandahl. Slutt å tulle. What's your problem with Sven? He's a bard, so he says. Occasionally he finds time to do his job here at the mill. Jeg forstår, ja, herregud. Fandahl. Herregud. An intelligent, beautiful woman like her wouldn't fall for that nonsense. Ja, ikke sant. Pelle deg, Nasa, pelle deg, Nasa. Okay, you hope. I've been thinking. Could you give her this letter and say it's from Sven? Match the Nord's life cleverness. Excellent. Good day. Okay, hvor hun? Der hun Hodd. Hey, Hodd. Bring me all the wood you can chop. Hvor der dame? Quests. Nå klikker det. Der. Oi, nei. Nei, nei. Hvor legget det plutselig ble? Skjønner ikke hva som skjer. Jeg har gjort det. Faen, jeg har gjort det. Får vi gjøre det igjen, da? Hallo? Hallo, du her? The sooner you find the claw, you found it! Jo, du får det igjen. There it is! Må vel lukke til å save. It seems smaller. I'm gonna put this back where it belongs. I'll never forget this. You've done a great thing for me and my sister. Hvor er pengene mine? Der. Thank you so much for taking care of those stjæle gullene han, altså. The Riverwood Trader is back to the way it used to be.
You can't take that! It means so much to us to have the claw back where it belongs. Dude, chill. Okej, okay, då får vi loada igen. Bra att det kommer så här ut då. Vi borde skifta namn från Oddgar till Jens Brutus. The sooner you find I'm gonna put this back where it belongs. Okay. Never forget this. You've done a great thing for me and my sister. Han jobbar en bitch. Så, ja. Thank you so much for taking care of those thieves. Då vet jag också. It means so much to us to have the claw back where it belongs. Thank you. Kom för det sallet bara. You and me. Ting. We're the only people around who trinkets, odds and ends, that sort of thing. Då kan vi sälja ting. Oddgar. Sälja en amethyst. Den ska vi sälja. Den ska vi spisa. Den ska vi spisa. Den ska vi inte spisa. Men vi ska ha det för den. Det ska vi sälja. Kukt beef, det ska vi spisa. Korundum, det ska vi hålla på. Som. Men jag kan bara sälja till honom för att jag har ingen. Åh, det ska vi spisa. Vi ska sniffa då. Det ska vi sälja för att vi trängs då. Det ska vi dräcka. Det ska vi dräcka, gutter. Lugnt, ja. Det ska vi sälja. Det ska vi sälja för att vi vill aldrig få bruk för det igen. Kanskje hva det der er? Mor og tompinalla? Åh, det skal vi ete. Det skal vi selge. Jeg kommer til å selge til han. Det skal vi ete. Jeg har aldri brukt det der. Åh, fuck da. Nei. Det kan du ha for at jeg ikke har lyst på det. Det kan vi... Det skal vi spise. Det kan vi selge. Fy faen, altså. Det skal vi spise. Og se hvor mye gull vi har. 1708. Lord! Åh, fuck det. Jeg skal aldri gifte meg med henne. Jeg er så styr. Jeg skal gifte meg med henne. Og der og der. Ok, hvor er hun? Ladyen. Det er hun, er det hun? Nei, det er jo Sigrid. Det er hun? Nei, det er hun. Gerdur. Quests. Nei, er det jo der, dama? Åh, hun er så stygg. Du er en strapping, young man. Don't be a stranger. Another poem, I bet. He does know how... What's this? If that oaf thinks all I'm going to do is stay in that filthy house of his and clean out, you can tell Sven that he already has a mother. I'm not speaking to him anymore. Yeah. Nu ska vi snacka till en farndal. Ska vi ge den sus? Ska han bli med oss? Så vet jag inte om det gidder oss att stjäla från. Det tar så lång tid. Går han farndal? Varför går han i älva? Nu är jag inte riktigt rätt. Bö! Tell me, as soon as you've given Riverwood's agreeable or not, I appreciate your help. Please, take this. Some gold I've saved up from working at the mill. 25. Ingenting. Ta med 3 sekunder att få det. Kan vi göra sån? Alltså, är detta här så pro för det att jag kan göra en...
Sånn. I'll show you what I know. Så sånn. Nå er vi bare tre. Og før dere sier noe, klikker jeg helt. Så kan jeg gjøre sånn. Så kan jeg ta det igjen. Og hvem ble jeg da? Skal vi ta nøkkelen til han Fandahl sitt hus? Så gidder jeg ikke gå inn for at det tar alt for lang tid. Så går vi bare bort dit. Eller tror du? Hva da? Ja. Og det er nært. Jeg går jo bare dit, men skal se her. Yes, det gikk. Amina. Jeg ville fan nesten level 6. Resto, alterationing, hansing, smithing. Block, fuck det. Two-handed, one-handed. Archery, light armor. Sneak, sneaky, sneaky. Ok, faen. Sånn. Sprenger som bare det, og se på de leggene. Naken, naken. Jeg har akkurat dusjet. Som er koselig. Jeg har ingen annen som hvor lang tid dette vil ta. Jeg har ikke klokka på meg. Sopp. Du må jo ete dem, sniffe dem. Gjør alltid min makt som går an for å få en slags ereksjon av dem. Rassaden. Jeg skal gjøre det til en hest. For de som ikke veste det, så kan man faktisk få hester her på spillet. Og hopper og hopper, jeg hopper som bare det. Sprenge. En bi! Bare skyter på den, så tror de at han holder buen feil vei. Bim! Bim! Så la oss gjøre ting. Ja. Aha! Men. Vent litt. Sånn. Måtte bare gjøre et par ting. Hva er det? Bjørnefotgreier på. Oppe på mappen. Og er det sånn stormklokk? Plass. Men ja. Jeg skal join Thieves Guild snart. Mjød. Som jeg kaller det her. La oss spurte. Ja, så så gjør vi sånn. Jeg ser en mann. Faen, jeg kjemper. Her er en. Hey, watch it. Fight with us and you'll have stories to tell. You look strong. Hello. You handle yourself well. You can make for a decent shield, brother. Never heard of the companions? Jo, egentlig. Ja. Can I join you? Not for me to say. Han kodlak. If you go to him. Okay. Ja.
för en stor pinne. Men när vi har kommit oss in så avslutar vi episoden där. Och så ska jag få en häst. En väldigt fin häst. Jag ska få den här. Den heter Ally. Ser vi Sonja. Så spurtar vi lite grann. Ja. Låt strappen gå och bli dama. Det är kommer dama. Wolfid. Ja. Jag har så många retard namn här. Om Fandal. Går det om Fandal? Där är han. Han har följt mig i alla fall. Oh, den. Och dropp då. Official business only. Da. Stand aside or else I'll come back later. Fine. We'll be keeping an eye on you. Ja, right liksom. Och speech. För en staff. En diamant i. Level upp. Sneak. Jarl. Health. Light armor. Light armor. Nej. Slöst. Bombhandet. Ska vi ha. Fan. I sparen bara. Ja, inte sant. Ska vi upp dit? Snart ska vi... Han här är så irriterande. Giftet charity, jag hade glömt den. Jag brukar alltid ge en guld för såna här fattiga och såna här helt såna här fulla personer. Men så går vi hit och så snackar vi med han i nästa episode. Men Jarl Balgruf. Oh my god. Well, that explains why the guards let you in. Come on then. The Jarl will want to speak to you personally. Ja. So, you repel. Ja, då snackar vi om med han i denna episoden då. Yeah, so I had a great view while the Imperials were trying to cut off my head. Really? You're certainly forthright about your criminal past. Yes. But it's none of my concern who the Imperials want to execute, especially now. What I want to know is what exactly happened at Helgen. Kanske sa inte Proventus. Yes. Det är en Fandal, en Fandal. Låt det där komma igenom. Ja. Jag ska komma bakom. Ha den bitch. Jag ska köpa ett hus och sånt. Well done. Ja. You sought me out on your own initiative. You've done Whiterun a service. I won't forget it. Here. Take this as a small token of my esteem. Leather armor, det är ingenting. Is another thing you could do for me. Suitable for someone of your
Duh. Let's go find Faringar, my court wizard. He's been looking into a matter related to these dragons and rumors. Då ser vi att, att vi avslutar här. Så, ha det bra liksom, en fin dag. Ha det.